All nådes Gud, vi ber deg for Silje, du som har begynt en god gjerninger i henne, fullfør den helt til Jesu Kristi dag. Gode Gud, vare Silje for alt godt, og vær henne vakter og hjelper i dag og alle dager. Himmelske Far, vi ber deg for Elin, omgi henne med din signing til et liv med framtid og håp. Trufaste Gud, gi Elin styrke til å møte utfordringene i livet. Hold henne fast i trua på Jesus Kristus. Barmhjertige Skaper og Herre, vi ber deg for Marie Antoinette. La henne forvandre ditt lys og leve sitt liv omgjørende av din kjærlighet. Trufaste Gud, signa framtida til Marie Antoinette, du kan vekse i tru og tillit til deg. Evige, uforanderlige Gud, vi ber deg for levelsesliv. La henne få kjenne din nærhet, og alltid følge den veien som fører til frelse. Nådige, trufaste Gud, styrk henne med din hele ande, med liv i tru og tjeneste. Evige Gud, vi ber deg for Marie Margrethe. Vær med henne gjennom livet, og hold henne fast i din fred. Herre vår Gud, gjør Marie Margrethe trygg på at ingenting kan skille henne på din kjærlighet i Jesus Kristus. Sanne Gud, vi ber deg for Gabriel. Du har kallet han til å leve i fellesskap med deg. Vis han din kjærlighet, og den boner han eier i deg. Livsens Gud, hjelp Gabriel til å leve til din ære og til glede og velsignelse for andre. Evige, uforanderlige Gud, vi ber deg for skyld. La oss få kjenne din nærhet, og alltid følge den veien som fører til frelse. Nådige, trufaste Gud, styrk tro i din hele ande, til liv, tro og tjeneste. Livsens Gud, vi ber deg for sønn. Hjelp ham til å leve til din ære og til glede og velsigning for andre. Biskupsamme Gud, du har kallet oss vel til å leve i fellesskap med deg. Vis oss din kjærlighet og den boner han eier til deg. Barmhjertige Skaper og Herre, vi ber deg for Geir Atle. La oss ham forvandre i ditt lys og leve sitt liv omgjørende av din kjærlighet. Trufaste Gud, signa framtida til Atle, så han kan vekse i tro og tillit til deg. Herre treenige Gud, vi ber deg for Sindre.
Vær nær ham med din nåde, og styrk ham i trua, måla og kjærlighet. Allmektig Gud, la oss si også at jeg er veien, sannheten og livet. Amen.